Okay, velkommen tilbake. Dere vil ha mer med meg og Stian, så nå er vi her. Ja. I dag kan du ta introen. Introen? Ja. Hvilken intro? Til videoen. Hallo mine beste venner, og velkommen til Johnny Boys kanal. Velkommen til min kanal. I dag skal vi lese opp deres nye hemmeligheter. Dere har sendt meg på Instagram. Følg meg på Instagram. Hva med meg da, din inngrodde tåneil? Og så Stian har jo også en YouTube-kanal, Triple93. Han kan dere også søke på. Link i beskrivelsen. Riktig link, håper. Det er det. Det er riktig denne gangen, for du siste gang la inn feil link, og da klikket du på meg og sendte meg en melding med en gang. Selvfølgelig. Nei, men man gikk på linken og så, nei, denne siden eksisterer ikke. Kom nå. Jeg bare, ja. Johnny boy. Og da sendte du melding med en gang. Er du klar til å høre hemmelighetene? Ja, selv om jeg ser det i sidesynet, så ja. Ikke se. Ikke fortell meg hva jeg skal gjøre. Min største hemmelighet er at en gang på skolen sa jeg at jeg måtte på do uten at jeg måtte det. Ok. Ok. Og? What? Er det en god hemmelighet? Nei. Nei. Nå kastet du bort tida til Stian her. Uff. Jeg pleide å spise tåneglene mine på natta. Gjør kanskje fortsatt. Har du spist tåneglene dine før? Hvem har ikke det? Bruh. Jeg har ikke det! Neida. Klipp vekk det. Ja, grei hemmelighet, men ikke bra nok. Nei. Jeg lå med bestekompisen til storebroren min. Wow. Jeg vet hvem du er. Oi da. Og jeg vet godt hvem storebroren din er også. Det høres ikke bra ut. Nei. Moren min døde da hun fødte barnet mitt. Det er ikke greit. Incest er ikke lov. Bare i Froland, faktisk. Og på Hisøya driver de jo med incest. Når jeg var liten, pleide jeg å stjele ting fra barnehagen. Og så at jeg hadde det fra farmor. Hvem har vel ikke stjelt ting i barnehagen? Jeg gjør det den dag i dag. Var det derfor jeg så det i sted? Hva gjorde du i barnehagen? Nei, bro. Vennen min fiser bare bløte fiser. Når var siste gang du dreit på det? Når jeg var liten, så brukte jeg rundt 15 000 av foreldrene mine sine penger på PlayStation 4. Da håper jeg du fikk juling. Jeg brukte en gang 20 kroner av mine foreldre på Habbo. Og det er det verste jeg har gjort noen gang. Kontantkort. Å ja, på telefonen. Ja. Så hvis du har vært med i HC-klubben, kommenter under nå. Går alltid kommando, aldri boksa. Det er creepy, for det her er faktisk min gamle gymlærer som har sendt inn til meg. Jeg er naken akkurat nå. Det var presten min. Ja. Åja, det var på privat. Det var privatmelding, det. Oi, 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 den her er ekkel. Mistet dommen når jeg var 14. Med en dude som var 21 år, oi, mistet den i bilen hans. Hell no! For det første, når du er 14 er du alt for ung. Ja. Og en 21-åring i bilen hans, det må ha vært en fyr som kjørte Volvo da. Og han må jo ha vært fra enten Saltre eller Froland eller Fredrikstad. Eller Drammen. Eller Oslo. Ja, men der har de ikke lappen, vet du. Der er det sånn, mi, pappa kjører meg med elbilen sin. Ok. Hvor gammel er den nå? Det er litt creepy å spørre hvor gammel hun er. Ja. Faen. Når jeg var liten hadde vi et akvarium med små fisk. En dag stekte jeg den ene. Why? Hvorfor steker du den ene fisken? Jeg er spent på hva den smakte. Du er spent på hva den smakte? Jeg er veldig spent på hvorfor du stekte kun den ene og ikke begge to. Og tok du frem en steikepanne og puttet den oppi. Hvordan hadde du stekt en gullfisk hvis du først skulle ha gjort det? Jeg hadde ikke gjort det. Nei. Jeg hadde tatt den i do, og så ha det fisk. Du hadde heller gjort det, ja. Jeg stjeler godteri fra jobb. Det er ikke greit. Stian, du må ringe politiet. Nå igjen? Igjen. Det der er ikke greit. Jeg gjorde jo det siste video også. Ja, du gjorde det, men det var fordi jeg tok en kopp kaffe ekstra. Derfor ringte du politiet. Ja, det var det. Ser på deg når du sover. Er det du som har sendt den, Stian? Jeg så Johnny bare kline med fisketrynet når han trodde han var alene. Nei, det gjorde du ikke. Jeg har tenkt å lage fisketrynemerch, så hvis du er giret på det, si jeg vil ha fisketrynemerch i kommentarfeltet. Og hvis denne videoen her får 1000 likes, så blir det en ny kødderingevideo også. Følg med! Bare lat som at du kødderinget sånn 1881 akkurat nå. Hva hadde du sagt? Hei du, jeg skulle ha et nummeret til Sør-Trøndelag, siden jeg sitter på dass og drit og så... Fuck jeg den ut. Og da skal du ha nummeret til Sør-Trøndelag.
Ja. 1000 likes, så blir stjerne med på en kødderingevideo. En nøtta til et bilde av læreren min. Nøtta? Hva det? Sæda. Kan du sende bildet av læreren Nei. Din? Jeg har et mega crush på deg, Johnny Daddy. Jeg liker egentlig ikke Johnny Boy. Hvem er Johnny Boy? Lær deg å skrive. Kabla to kabler feil på festival, og det gjorde at en høytaler sprengte midt i en konsert. Det kan være fordi Stian begynte å gnage på strømledningen der, da. Jeg bor i fosterhjem, og når jeg var yngre pleide jeg å putte giftige bær i drikken til tilsynsføreren. Giftige bær? Jeg er forelsket i deg. Hvem av oss? Vi er jo to. Ja, vi er to. Eller flere. Shout out to our camera guy. Klarer du å si? Nei. Jeg liker burger bedre enn kebab. Ikke hemmelig. Hva er din sykeste hemmelighet du kan si her og nå? Du er anonym om du sier det. En gang så levde jeg. Lever du den nå i dag? Vi håper jo at du gjør det. Kan ikke du gi en motivasjonstale til den personen? Fortsett å leve. Jeg tettet doen på barneskolen med to andre venner. Ingen vet det til oss. Putta du to andre venner opp i doen og tettet det? Jeg hadde ikke likt det. Nice. Stoppa det? Jeg tok på hunden og... Hvis du skulle gjette hva han gjorde med hunden. Jeg runka i badeland i dyreparken når jeg var 10 år. Har du runka i badeland før? Nei. Det har ikke noen av oss gjort. Jeg har stjålet masse leker når jeg var 8 på butikken. Hvordan straff synes du sånne folk fortjener? Du kaster alt til meg på at jeg må besvare alle. Mitt forslag hadde vært elektrisk stol. Det er tutt. Jeg mistet jomfrudommen min til min tremenning. Vi var ikke klare over at vi var i slekt. Hadde bare likt et navn, men tenkte ikke noe over det. Når dere har likt etternavn, så må dere jo i det minste sjekke. Vi har vittnet til incest. Plutselig så skjer det uheld. Men ikke la uhelda skje med familiemedlemmer. Nei. Det var alle! Der var med bildet av Måns. Før du skrur av denne videoen, så vil jeg at du skal se et klipp fra som video vi lager på Bankedu. Subscribe på Bankedu, link i beskrivelsen. Hytta, fin annonse. Vi så at det var en fin annonse på hytta. Hæ? Hvorfor mye er her? Hva skjer for noe her? Det er faen ingenting. Herregud, hva er det for noe? Han er helt syk. Hør lydet. Hva er det på ham for noe? Skal jeg bare leise, eller? Ja. Kom inn, kom inn. Ok, ja. Kjøp på da. Hei da, jeg har jo tatt på et lite strøk maling. Okay. Åpen høyde. Faren min, han var 3 meter høy. Så kom inn, her er jo senga, det her er jo en sovesoffa. Her kan du ligge. Det ser jo overraskende pent ut da, egentlig. Hvem? Overraskende? Hva i helvete mener du med overraskende? Kan jeg spørre, hva er du drikker på for noe? Dette er en onkels blanding, rømmen coke. Hvem har hytta nå? Det er meg. Det er deg. Det er meg. Er det god stand her, eller? Sønnen, vet du, han spilte jo fotballkamp her om dagen. Med barnebarnet mitt. Nei, så kan dere bli med inn på kjøkkenet. Dette er spisestuen, akkurat den seksjonen her. Med en peis og greier. Jeg bygde jo det her bygget med han bestefars. Er det du som har snekstra? Jeg har snekstra ganske mye her. De hadde jo ikke trailere tilbake i tida. Vi måtte jo frakte alle materialene over med båt. Hva? Hvis vi kjøper denne hytta, er det noe vi får med, eller? Nei, det er greit. Alt og sers for oss. Alt sammen. Alt sammen. Det ble jo en krybbedød ganske tidlig her. Krybbe? Krybbedød? Det stemmer. Vi har ikke noe vann her. Det er ikke noe vann. Kan du gå tilbake litt? Hva mener du krybbedød? Hæ?
Kribbe, det er faen ikke noe greit. Vært gjennom det samme selv. Neida, altså, skal vi spille et slag jatsi? Nå! Vi er egentlig her for å kjøpe hytta. Vi er på visning. Nå må dere jo se hytta, da. Vi kan jo starte med inngangen. Kunne du ha vist oss soverommet, kanskje? Soverommet, ja. Det er denne veien. Ja. Har jo tatt vare på det der. Det her brukte jeg, den her bygde jeg tilbake i 1953. Ja. Du får faen ikke så runde greier lenger. Kjenn på den. Ja, her kan man gjøre mye gøy. Kjenn på den. Den der. Sånn, den lagde jeg for hånd. Hadde ikke støvler i fengsel. Er dere brødre eller kompiser? Men vi er jo sammen da. Ja, dere er sammen her. Så dere er brødre, ja. Det er jo ikke... Dere er brødre, ja. Jeg så et rådis her om dagen. Løp rett opp i skogen, vet du, og få kalva. Jeg sa her, det er bare å legge dere ned i senga og prøve. Bare prøv, legg dere ned i senga. Vi får med madrassen også, altså. Men hva er det herfra for noe? Det der er nok urin eller noe sånt. Det kan være, eller så er det sekret. Vil dere ha en ny sånn her video med meg og Stian, så kommenter «Jeg vil ha en ny sånn her video med deg og Stian» i kommentarfeltet. Og husk, 1000 likes, så blir det kødderinging med Stian. Det blir jævlig bra. Det blir dritbra. Også skal vi jo lage en Beanboozled challenge. 1500 likes, så blir det Beanboozled med verdens sterkeste chilismaker. Ingen av oss tåler det, egentlig. Ingen av oss har testet det, eller før? Ingen har testet det før. Ha det! Ha det, takk for at du så på! Hei!